Da neste replikant, representanten Nikolai Astrup. Presidenten spør om Astrup har bedt om 2 replikker. Jeg tar gjerne det, president. Da blir det anledning til det. Da kommer representanten Line Henriette Hjemdal etter det. Astrup, vær så god. President, det nokså spesielt å høre på statsråden, fordi det kan virke som man ikke har fått med seg noen av innleggene fra Arbeiderpartiets representanter som har vært holdt i dag. Ikke innlegget fra representanten Sund, som jo ikke bare var positiv til åpning, konsekvensutredning, men også sier at man kan åpne de allerede konsekvensutredede områdene allerede i 2013. Så det nasjonale kompromisset henger åpenbart i en nokså tynn tråd. Det SV har fått med Arbeiderpartiet på, jo ikke et nasjonalt kompromiss. Det en nasjonal utsettelse, og det noe ganske annet. Så tilbake til det som representanten Solvik-Olsen tok opp, nemlig om det i fremtiden vil finnes teknologi som gjør det mulig for SV å endre syn i denne saken. Hva synes statsråden da om det BP gjør i Syd-England, i et nasjonalt vernet område der man driver oljevirksomhet, men borer fra land, slik at man begrenser enhver form for mulighet for utslipp til havs? Statsråd Solheim. Jeg kjenner ikke til hva BP gjør i Sør-England, men det positivt enhver teknologiutvikling som gjør at de reelle eller potensielle miljøkonsekvensene av oljevirksomhet blir mindre, positiv. Og det jo ikke noe, og det en fantastisk flott ting at oljevirksomheten i dag veldig mange steder i verden har mye mindre miljøkonsekvenser enn den hadde før, og mye av det skyldes nettopp at oljeselskapene har vært presset av en sterk opinion. Regjeringer har regulert oljevirksomheten, altså nettopp det som kjernen i rødgrønn politikk, nemlig at markedet må reguleres. Hvis man slipper næringsliv helt fritt, så får man ikke denne typen teknologiutvikling. Og det et område hvor teknologiutvikling nesten alltid skyldes offentlig regulering, og det alene, så det på miljøområdet, fordi på miljøområdet så kommer nesten alltid teknologiutvikling som følge av regulering, ikke som følge av at markedet i seg selv krever det. Astrup. President, dersom statsråden ønsker å presse på og stille krav som igjen vil føre til teknologiutvikling, noe Høyre vil stille seg meget positive til, og vi erkjenner jo at det nettopp krav fra myndighetene innenfor den sektoren som driver teknologiutvikling i stor grad. Men ettersom statsråden da mener at myndighetene bør presse og stille krav, vil ikke en naturlig konsekvens være konsekvensutrede? Hvordan skal man få muligheten til å presse næringen, stille nye krav, bidra til teknologiutvikling, dersom man ikke også konsekvensutreder? Det jo en naturlig sammenheng mellom å konsekvensutrede og dermed se på under hvilke vilkår ville det være tenkelig at en slik virksomhet vil kunne sette i gang. Og da igjen referansen til BPs operasjon utenfor Syd-England, der man borer fra land, et interessant eksempel som statsråden bør se nærmere på. Statsråd Solheim. Det en ting denne debatten virkelig til fulle har vist, så det at konsekvensutredning ikke det som Høyre løp rundt nå i flere år før denne debatten har hevdet, nemlig en litt uskyldig måte å innhente alminnelig kunnskap på. Debatten til fulle vist, og Høyre har sagt veldig klart selv i denne debatten, at konsekvensutredning en ledd i en åpningsprosess. Så da føle at det spørsmålet definert. Så konstaterer jeg, og det gledelig, at Høyre har beveget seg veldig langt i en rødgrønn retning historisk i betydningen av at næringslivet må reguleres. I fleste debatter har jo Høyres hovedutgangspunkt vært å slippe næringslivet mest mulig fritt, mens realiteten at bare et dynamisk næringsliv som reguleres tett av det offentlige, produserer gode miljøresultater. Og så til slutt så gjentar jeg at det nasjonale kompromisset vi i dag inngår i denne saken, av fundamental betydning, og det av stor interesse å vite om Høyre ikke tenkte å lage noen kompromisser med sine forhandlingspartnere i en eventuell senere regjering, eller bare har tenkt å overkjøre dem.